Skal jeg komme bort? Skal jeg hjelpe deg å bære, eller? Nei, jeg vet ikke om det er morgenen først. Ok. Ikke du kan dreie oss litt. Ok. Og da må du låse det. Ja. Ja, men da må du bare gjøre det da, skal jeg. Ikke bare holde kontakt her da. Ja, du skal bli ferdig før 16:30. Ja, det er det jeg minner. Ja. Det kommer man på hvor sene lo blir det, vet du. Satt utgang og overgang på yttersida. Ja. Ja.
Ja, nei, men det er sånn det er, det. Ja, ja. Han begynte å bli morsk. Åja. Nei. Nei, mailer er lett å trenere det, vet du. Ja. Det er det som er med de der folkeslagene her. Ja. Det er det. Ikke noe å tenke på det. Neida, det er bare kjekke. Ja. Ja, vi skal ha ned noen fjernvarme og noe drit her da. Ja. Men det er ingen som vet når dem dukker opp heller, etter hvert. Nei. Ja. Nei, det gjør ingenting. Det gjør ingenting, nei. Jeg er ikke lei meg for det. Jeg sa til han der Lars i PK'en her den dagen at det er jo ikke meningen at jeg som maskinkjører skal ha 10.000 skritt om dagen. Da er det for lite graving. 584. Siden oktober i fjor. Det er jo latterlig det, da. Ja. Jeg trodde ikke det. Ja. Absolutt. Det er flaut å si det, vet du, til folk. Nei, det er litt vel, men... jeg burde jo hatt en 1200-1300 timer i løpet av et år. Ja. Ja, selv hos Lund. Nei, nei, nei. Det kan vi jo ikke. Så det er bare sånn det er. Nei, men kan ikke du bare komme når du kommer da, Egil? Så får vi bare gjøre det på den måten. Ja, nei.